Nu är det dags. Morgonklubben presenterar Mat mitt i veckan med Geir Skau. Åh, det är så deilig alltså att komma in hit igen. Där, jag tar en sluk av den här. Mm, vad i svart? Eller alltså granskäven? Ja, nej då, det är Black Tover. Black Tover? Ja, och konjak. Åh, alltså det bästa från Tyskland och Frankrike? Ja, ja, ja. Vad är det som står på menyn i det nu när det har kommit lite ut i januari? Ja, det här var nästan lite apropå det här till den där vi drack här nu. Oh, ja. För idag, loven, så ska vi ha en känd och kär rätt. Vi ska ha småfull, småfull. Småfull, småfull? Ja, småfull, småfull. Du gjentar det ikke deg selv litt nå? Nei, nei, småfull, småfull. Og dette jo en gammel oppskrift fra, som de aller fleste husker fra Babettes gjestebud. Ja. Der serverte de jo vaktler. Ja, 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 det var jo noe nytt da, i hvert fall. Ja, det små greier, men det ikke noe vits i å drive og gjøre det til dette her, for det smaker jo likt, så jeg har gått for spurv. Spurv, ja. Ja, men det som skal gjøres her at du skal strø litt sånn, du husker jo som Emil og Griseknoen, vet du? Ja, ja. Med sånne gjæra bær. Ja. Så du gir jo da fula sånn, så de blir litt børst. Ja, for de spiser bær. De spiser de bærene som gjæra, ja, og blir småfulle. Ok. Og så skal det monteres de bæra, for dette skal jo støffes. Ja, åja. Og dette litt sånn fiklarbe, så du kan godt bare sitte på stolen der, altså. Og så litt godt lys. Ja. For her, dette skal jo inn der hvor det som svenskene sier, trånga utrymme. Åja, ok. Oppi bak. Det noen egen teknikk på dette her? Ja, det faktisk en egen teknikk, og da har vi en raspmotør. Ja. Kan bruke en vanlig sånn rasp. Ja, eller vanlig rasttapp. Og rasttapp er kon og hul, som du ser, så den lettere å få til montering. Nå jo denne her så bedøvd, den fulen. Ja, den ser jo nesten død ut, da. Ja, det så nærme du kan gå på, tror jeg, uten at den ordentlig der. For dette jo ikke dyreplageri, eller? Nei, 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 nei. Dette her, du vet hva, dette her så skånsomt og humant. At det bør du ikke være redd for. Hvor mange skal jeg ha inn av disse bæra? Jeg kan ta en 8-10 stykker. Du tar til det tyter ut. Ja, du ser der, øya begynner å stå. Der, ja. Nå var det fullt der på kameraten her. Det var en liten spurv. Ja, den var ikke stor. Nei. Og så legges denne her i ovnen. Ja. Midterste rist, ca. 370 grader i 2,5 timer. Så har jeg disse mugene her. Ja, ja, de har jeg, ja, det ikke boller i dag. Det mugger som jeg har garnityr i. Så rart det var. For det har jeg fått lånt av hun svenske dama i butikken her nede. Hun har jo så fine mugger. Ja. Så, store mugger også da? Ja, store mugger egentlig. Da har jeg litt i den borteste mugga her. Ja, hva er det for noe? Det mandelkross. Mandelkross, ja. Ja, som vi har kross over. Ja. Og så det litt hekkeskurv. Hekkeskurv, ja. Den nesten glemt at. Ja, det et sånt krydder som vanskelig. Og så det litt tørkende tarmtot. Dette kan du blande eller ha hver for seg. Og også med rokkegresset, som jeg ikke har glemt i dag heller. Nå tenkte jeg, har du glemt? Nei, okay. Du tenkte det, du? Ja, ja, ja. Nei, da, vi har ikke det. Nei. Hva det vi drikker til retten i dag? Den som jeg hadde på inngangen her. Ja. Kanskje litt Black Tover og Black Tover og konjak? Ja, eller tysk brandy. Ja. Som du kan blande i en sodastrimmer eller i en blender. Og retten i dag, altså? Småfull, småfull. Vi sier velkomme og god appetit. Vi vil gjerne gjøre oppmerksom på at inga djur kom til skade under det her innslaget. Altså, kjenner det godt. Se, nå var det en som flyr rundt her nå. Ser du det? Den var mye. Nå flyr den ikke lenger. Nå fortsetter musiken.